Vanligvis når en får lønn, så vil arbeidsgiveren trekke skatt fra lønna, sånn at du på en måte betaler skatt underveis gjennom året. Det kalles skattetrekk. Og på slutten av året så ser en litt nærmere på hvordan inntekten har vært for å justere, og da kommer skatteoppgjøret året etter. Så, men etter hvert, som sagt, som året går, så er det et trekk eller en måte å regne ut hvor mye du skal betale i skatt på, som er utgangspunktet. Og det er hovedsakelig tre måter det er snakk om. Det ene er prosentkort, og så har du tabellkort, og så har du frikort. Hvis du tjener mindre enn ca. 40 000, i hvert fall i 2008, så trenger du ikke betale noe skatt i det hele tatt. Men hvis du betaler mer, eller tjener mer enn det, så må du betale skatt sånn underveis. Så den videoen her handler om det, hvordan skatten blir trukket gjennom året. Så, ja, nå har jeg begynt å skrive litt her. Jeg har et eksempel med to personer, Kari og Ola, som skal tjene like mye, mens Kari, hun har prosentkort, mens Ola skal ha tabellkort. Så vi kan sammenligne og se forskjellen på hvordan det blir gjort. Og det som jeg skal gå gjennom, det er litt knotete og litt komplisert, men så lenge en følger framgangsmåten steg for steg, så skal det være mulig å få det her til. En annen ting som jeg er nødt til å si er at denne måten å regne skattetrekk på, det er litt forenklet. Det er ikke sånn det egentlig er helt i virkeligheten. Så det er gjort noen forenklinger. Men det viktigste her, det er å forstå på en måte tankegangen og prinsippene. Så vi har Kari og Ola, hver av de tjener 30 000 fast i måneden. Og så har de 5 000 hver i overtidsbetaling. De betaler 2% i pensjonsinnskudd. Det går jo til en kasse som du får penger av når du blir pensjonist. De betaler 1,5% i fagforeningskontingent. Kari har prosentkort med 36% skatt. Ola, han har tabellkort, og han bruker kort nummer 7222. Det finnes ulike sånne kort, som en da har forskjellige måter, eller forskjellige satser på å trekke skatt. Og Ola, han betaler 42% skatt på overtidsarbeid. Så det her er utgangspunktet. Jeg tenkte også å sette opp på venstre side her, en forklaring på hvordan en regner ut, og så vil jeg på høyre side føre de to eksemplene med Kari og Ola, hvordan skatten blir regnet ut her. Det er noe som er felles i måten en regner på. Det tenkte jeg å føre først her, og så Kari og Ola, de tjener jo like mye, og så har de like mye i overtidsbetaling. Og det betyr at vi kan regne noe likt her. Starte med fastlønn, og jeg velger å kalle det for stor F. Og fastlønna til Kari og Ola, det er 30 000. Og så kan vi ha overtidslønn, det velger jeg å kalle for E. Det er fristende å kalle det O, men jeg liker ikke å bruke bokstaven O i matematikk, for det ligner på null. Så jeg tenker at E, det kan stå for ekstra, eller ekstra betaling av overtidslønn. Og E her, eller overtidslønna for Kari og Ola, det må bli 5 000. Tilsammen, også fastlønna og overtidslønna, det må være F pluss E, som er samlet lønna. Det er den lønna totalt. Og F pluss E her, det må da bli 30 000 pluss 5 000, som er 35 000. Pensjonsinnskuddet, det er jo, skal vi se, 2%, og det regnes som prosent av fastlønn. Så jeg skriver det her som liten J ganger F. Det er den lille J-en, det er prosentfaktoren til 2%. Og da blir pensjonsinnskuddet, det blir 0,02 ganger 30 000, og det er 600 kroner. Jeg blåser i å skrive kroner bak hver gang her, for det blir litt sånn uoversiktlig. Jeg kan godt skrive kroner til slutt, det synes jeg er godt nok. Og neste er denne fagforeningskontingenten. Den kaller jeg for K, eller stor K, og det er rett og slett denne 1,5%. Eller prosentfaktoren til 1,5%, det kan jeg godt kalle for liten k, som skal ganges nå med ikke fastlønn, men den skal ganges med samlet lønn.
Så det hele lønna som grunnlaget for fagforeningskontingenten, så vi kan skrive F pluss E inni her. Så det viktig å se forskjellen her. Pensjonsinnskuddet, det en prosent av fastlønn, mens fagforeningskontingenten, det en prosent av samlet lønn. Og 1,5% av 35 000, det 525 kroner. Og fagforeningskontingenten, det jo, hvis du med i en fagforening, som tydeligvis Kari og Ola så det en, det her går til et fond, som for eksempel sånn at hvis du streiker, så får du betalt lønner fra det fondet, fra det fagforeningsfondet. Og ja, så langt så alt likt, men nå begynner ting å bli litt annerledes i forhold til Kari og Ola. Fordi Kari har jo da sånn prosentkort, og Ola har tabellkort. Så nå blir det på en måte splittet i to, de her måtene å regne på. Når en skal regne et skattetrekk, så må en regne det på grunnlag av noe. Og det grunnlaget når det gjelder prosentkort, det kan jeg skrive opp på den måten her. Så jeg kaller grunnlaget for G, så det rett og slett samlet lønn, F pluss E, og så trekker en fra det som en har betalt inn i pensjonsinnskudd og fagforeningskontingent. Og for Kari sin del, så kan vi regne ut grunnlaget for henne. Ved å sette inn de tallene for henne i denne formelen, det jo 35 000 som samlet lønn, og så kan vi trekke fra summen av de her innskuddene, og så 600 pluss 525. Og det blir 35 000 minus 1125, som blir 33 875 kroner. Og nå for å regne ut skatten til Kari, så skal vi se. Eller det vil si skattetrekket til Kari. Skatten til Kari, det jo ikke klart før året etter med skatteoppgjøret, så skattetrekket her, det skatteprosenten gange grunnlaget. Og så, ja, jeg kaller det for S. Skattetrekket skatteprosenten gange G, og for Kari her, så det 36% av 33.875, og 36%, det kan jo, ja, det litt lettere å taste inn på kalkulatoren kanskje, hvis jeg skriver det som prosentfaktor i stedet. Da får vi jo 0,36 gange 33.875, og det blir, skal vi se, 12.195 kroner. Så det det Kari skal bli trukket i skatt av arbeidsgiveren. Og la oss se nå hvor mye Kari sitter igjen med, altså hva hun får utbetalt. Og det hun får utbetalt, det rett og slett grunnlaget minus skattetrekket. Og det blir 33.875 minus 12.195, og det 21.680 kroner. Det får hun på kontoen. Så egentlig de to viktigste konklusjonene her, det hvor mye skattetrekket denne S-en, og hvor mye hun får utbetalt. Det ofte det som spørsmål på sånne oppgaver til slutt. Så skal vi se på Ola. Han har tabellkort, og nå det viktig å følge med på de forskjellene her. Det veldig fort gjort å kingse om og bruke feil metode. Men, ok. Og grunnlaget for tabellen, skal snakke om den tabellen etterpå, men det rett og slett å ta fastlønna og trekke fra kontingenten og pensjonsinnskuddet. Så det som forskjellen nå, som verdt å merke seg, det at vi har ikke denne E-en her med. Så for Ola sin del nå, så blir grunnlaget for tabellen, det 30 000 som fastlønna, og trekke fra det han har betalt inn. Og det han har betalt inn, det jo fortsatt 1125 kroner. Og det blir da 28.875. Men her det jo et lite sånn knep, ekstra knep. Og det der grunnlaget, det skal faktisk alltid rundes ned til nærmeste 100 kroner før en bruker den tabellen. Så det betyr at, ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal skrive det, men jeg kan godt skrive pil, kanskje. At det skal bli rundet ned, og rundet ned til 28.800.
Og nå for å finne selve skattetrekket. Det er jo da skattetrekket for fast lønn, fordi det er et annet trekk for overtidsbetaling. Men vi skal se på det etter hvert. Men først så er det skattetrekket for fast lønn, som jeg da velger å kalle for S1 her. Og det er et tall som leses av en tabell. Og den tabellen som er i eksempelet her, skal vi se. Det var vel tabell nummer 7222. Og skal vi se på den. Hvis vi går på skatteetaten, så ser den sånn ut når jeg går inn der. Og så skriver www.skatteetaten.no i nettleser. Går inn der, og så kan vi søke her på tabellkort. Gjør et søk her. Og da kommer det opp tabelltrekk for skattekort 2012. Trykker på den. Så er det tabelltrekk for skattekort. Trykk på den. Og der kan jeg velge da tabellnummer 7222. Skal vi se, 7222, den. Og så trykk på hele tabellen. Og da kommer det opp en tabell. Og måten jeg bruker den på, det er å ta det her i grunnlagstallet. Det var jo 28.800. Så, oi. Vi ser det står grunnlag her. Da går vi ned i tabellen, så finner vi 28.000. Skal vi se. Ja, det er jo flere kolonner her, skal vi se nå. Grunnlaget, 28.000. Ja, der var det grunnlag, 27.000, 28.000. Så skulle vi ned til 28.800. Det har vi der. Så 28.800 som grunnlag, da skal det bli trukket 7.989 kroner i skatt. Og de tabellene her, de oppdateres vel hvert år, tipper jeg. Så jeg ser i læreboka som jeg bruker i år, der er det et annet tall som står for den samme tabellen. Men det er et eksempel her, 2012, så er det da 7.989 som er skattetrekket for fastlønn med den tabellen her. Det neste som skal bli trukket skatt av, det er jo overtida. Og skattetrekket for overtida her, det er, ja, kan kalle det for S2, og det er skatteprosent ganger E. Og E, det var overtidsbetalinga. Nå er det, ja, det er kanskje litt dumt av meg å skrive skatteprosent der, når jeg skrev det der, men nå er det jo den andre skatteprosenten jeg snakker om. Det er 42% skatt på overtidsarbeid, for når man bruker tabellkort. Så da blir det for Ola sin del 42% ganger overtidsbetalinga, 5000. Og 42% er det samme som 0,42, som blir 2100 kroner. Så med tabellkort så blir det jo to forskjellige skattetrekk. Det ene med fastlønn som man bruker tabellen til, og så er det for overtid som man bruker denne overtidsprosenten, skatteprosenten, ganger med overtida. Og da blir jo samlet skattetrekk, som kaller det for S, da må jo det bli S1 pluss S2. Og Ola, han betaler da til sammen 7.989 pluss 2.100, som blir 10.089 kroner. Og nå kan en jo kanskje reagere på, hvorfor betaler Ola kun 10.089 kroner i skatt, eller blir trukket i skatt, mens Kari må betale 12.195? Og det er to svar på det. Det ene svaret er at de tabellene jeg har brukt og de prosentene jeg har brukt, har jeg tatt litt ut av lufta. Det er nok ikke helt reelt det eksempelet som jeg har satt opp, men prinsippet i utregningene er riktig, selv om det er litt forenklet. En andre ting er at selv om det kan bli forskjellig her i realiteten, så har ikke det egentlig så mye å si, fordi det er jo til slutt i skatteoppgjøret, da jevner det seg ut alligevel. Så til slutt så betaler en like mye skatt når en har like mye inntekt. Uansett om en har skattetrekk med eller tabelltrekk, eller med prosentkort. Utbetalinger for det her med tabelltrekk, det må være grunnlaget som vi har her oppe, altså det grunnlaget her,
Men her ser vi at her var ikke overtidsbetalinger med, så her må vi legge til den. Så vi må plusse på en her, overtidsbetalinger, og så trekker en da ifra det totale skattetrekket. Så det er en liten forskjell fra den andre utbetalingen her. Og Ola har da, skal vi se på det. Det blir G som vi har her oppe. Her står det 28.875. Og så, nå skal jeg bruke det tallet her. 28.800, det som jeg runder ned til nærmeste 100, det bruker jeg når jeg slår opp i tabellen. Men jeg skal ikke runde ned det som jeg skal være med i utbetalingen. Jeg skal ikke miste de 75 kronene i utbetalingen. Så nå er det G lik 28.875 som skal være med her. Pluss 5.000 og minus det totale skattetrekket som var på 10.089 kroner. Og da får vi 23.768 kroner. Så det er jo, nå er vi i mål, men beklager nesten, holdt jeg på å si, at det er så mye utregning her. Men det er bare å prøve å følge oppskriften her. Det er ikke så lett å huske alt det her, så det her er jo vanlig å få i oppgaver der en har alle hjelpemidler. Men hvis en bare følger gangen her, steg for steg, se hvor tallet kommer fra, så skal det være mulig å få til det her.